to show. I dag filmer jeg med en venn igjen. Og vi har tenkt å spille Agario. Du tar musa etter splitten. Og da får vi egentlig bare begynne. Sånn. Spiller selv. Oi. Men jeg kan ikke splitte med henne, så jeg bare snakker litt. Lenge siden jeg har spilt Agario. Jeg har spilt Agarabi, det er sånn, synes jeg liker å gjøre, men så tenkte jeg å spille Agario. Og ja. Men prøv Agarabi, altså. Ja, det er ganske gøy. Vi er 33 i score. Og bare som for informasjon, jeg tok vekk scoren på. Ja, jeg vet ikke hvorfor, det er ikke så, kanskje ikke så veldig interessant å se. Og ja, det kom en video før i dag. For nå kom det en video hver dag, og ta den. Nei, jeg kan ikke spille med den. Sånn. Så ja. Her med facecam i dag, men så... Oi, ikke, det var ikke meningen. Men da kommer vi bare med score. Jeg fikk trykket, men jeg ville bare si at dette blir siste dagen med facecam, for det var egentlig bare på at jeg fikk besøk, og så tenkte vi å ha det på. Men hvis ikke, så begynner jeg med 20 abonnenter, så har jeg facecam. For ja, dette var sånn 10 abonnenter special. Med facecam, sånn 2 ganger. Pass på, hvis han splitter seg for level 50, er det egentlig sånn at vi kan komme opp i level på Agario nå? Ja, men da må du logge inn med Facebook. Ok. Nå skal jeg bare finne et hjørne, så at vi kan... Skal vi ha på seg at de ser scoren? Nei. Jeg trenger ikke det. Neste runde kommer det. Skal jeg bare... Nei, løp. Nei, heldigvis jeg fikk flaks. Jeg har klart å splitte, jeg skal passe på så jeg ikke bare trykker. Jeg er bare sånn som trykker. Vi er i 169 forresten. Etterpå kan jeg ta med scoren sånn. Nei, så at vi ser det på kula kanskje. Men da mister vi jo score. Det gjør vi uansett. Det er ikke bare å vise når vi mister. Ok. Når vi begynner å spise noe. Hvis dere vil at jeg skal spille Agario ofte, så må dere bare skrive det i kommentarene. Se på han, vi kunne splitte oss på han. Nei. Men det var jo bra splitt da. Holder med det store, det er det viktigste. Og den har vi, ok, det er nice det. Ok, vi mistet sykt, vi hadde 331, 39 meter. Men, nei, vi mistet så masse. Han kan splitte seg på oss. Kjør for livet da. Kan de ikke snart splitte seg sammen på Agarabi, splitte seg sammen ganske fort. Ja da, går de sammen? Ja da. Sorry for at vi mistet litt score, vi er ikke så veldig gode i Agarabi akkurat. Ja da, vi fikk han! Da fortsetter vi snart med scoren. Ja, det tror jeg også. Vi mistet ikke så mange kuler som 4 små, det er ikke så akkurat så veldig mye. Ok, skal jeg prøve på en ting? Vent litt. Nei, ikke noe annet. Så han kan splitte seg fra våre ene kule. Bare bli bak der. Nei. Hold med en store kula. Slå vekk med en lille da, ikke trenger det opp i et hjørne. Det omringer det også. Ok, jeg kan gjøre det. Jeg kan gjøre det. Jeg sa at jeg skulle gjøre det. Ok, nå kan dere se det da. Det står litt på kula her nede, det står 14. Men det blir jo synligere. Det blir jo synligere hvis... Det blir større, ja. Men det ser ikke ut som det. 83 000 spillere her på bare play sammen. Ja, og så... Denne videoen blir ganske gøy, håper jeg. Og ja, jeg er bare fornøyd så lenge bare dere liker. Og senere, eller i denne videoen er jeg ikke helt sikker på om jeg kommer til å kutte det inn, kommer det enda et spill. Kanskje... Jeg har egentlig ikke noe forslag akkurat nå. Og hvis jeg vil, så kan vi spille Smashy Road. Det er 77 i score, det var det. Han ble rundlurt. Nå blir mye det. Nei, ja! Jeg skal bare se det der på 3D.
Ja! Skal jeg splitte med? Ja. Det er bra det. Ja, nå har vi sånn cirka 190. Ja, 200 har vi nå. For et splitt og for en teamwork. Altså, jeg måtte bare se det i 3D. Æsj, det der ligner på... Ja. Jeg skulle til å si noe mye vet om, men... Noen som var liksom nesten der. Pass på, han kan splitte seg på mini-kule. Jeg måtte bare finne noe som var inne. Nå vil vi bli ganske Nå er jeg forkjølet, jeg er litt syk, så ja. Sorry, please. Ja, han glitcher. Ja da, Matte. Ok, sorry for det der. Oi. Jeg tar feil. Jeg slo der det ikke er noe tastatur. Du kan spille 2 ganger på 1. Vent litt. Nei, vi ser den. Vi vet ikke hvilken retning han har kjørt. Oi, synd. Jeg mente at ja. Men ja. Der er han der vunn. Ok. Pass på han Spiderman. Vi går etter han Leos. Theos. Ok, etter han så splitter vi oss fra han, så blir det mat til oss. Og la oss si på den stille måten døden til han. I kill you. Det skal vi nå se på. Skal vi splitte oss? Nei, Theos er det. $299 score. Ja. Boom! Ja, da vi må komme oss gjennom det, Seb. Styrer vi. Sånn, ja, nice. Ja. For en... Nei, ikke. Vi kan splitte oss en gang til. Nei, vi har det fått sykt. Nei, pass på. Nei, ikke noe. Hvis han splitter seg, så splitter vi oss fra. Sykt. Vi er i sykt trøbbel. Styr det ut her. Ok, jeg løper på. Så sånn, kjør. Vent. Ok, du ordner det. Nå splitter jeg sammen. Nei! Jeg bommer på det. Ja! Nei! Du må holde øye med splitten. Sånn, ja. Kom igjen, ikke klikk nå da. Spill. Sånn. Please. Jeg trenger ikke gjøre sånn. Det var en ganske bra runde, synes du. Da klikker det jo. Sånn, ikke noe lenger. Men vi spilte ganske bra i siste runde, synes jeg. Ja. Skriv gjerne det i kommentarene hva deres score er. Hva deres high score er. Ja. Nei. Se på den glitchen. Ja da, vi fikk han. Ja da. Det er så mange som glitcher. Ja, hvorfor? Kanskje de vil bare til en profesjonell... Synes dere er gøy? Det kan dere også skrive ned i kommentarene. Og teste Arabi, så er det verdt det. Ok. Sånn. Er det noe du vil si? Nei, ikke noe... Vi har nådd 100 i score. Jeg kan gjerne si hva min score er på Agario. Ja. 24 000. Min er 20 000. Splitt! Han splitter seg ikke 2 ganger bare for oss. Sånn, kjør den veien. Ja, nice. Ja, ikke så vet. Han kan vi splitte oss for, eller han der bak oss. Men litt spis for oss. Nei. Ups. Men vi fikk noe, vi fikk 3 biter, tror jeg det var 2. Vi er i 210 score. Eller tar vi oss sånn. Jeg vet ikke at det er en biome. Get wrecked.
Nå er vi snart i 300 skår. Ja. Og vi hadde forresten tenkt å spille Happy Wheels, men så kommer det bare opp demoen, så vi vet ikke om vi spiller en sånn original uten demo. Så ja, hvis vi finner ut det, så kommer det senere, og kan splitte meg på det øyeblikk. Nei, vi kan bare gjøre sånn. Eller, nei, ikke noe, nå er det. Ja. Og hva er egentlig deres yndlings? Ja, han er glitchet. Dere kan også skrive i kommentaren hva deres yndlingsskin er. Jeg håper når jeg som får litt flere abonnenter at mitt skin kommer på Agario. Eller mitt. Ja, mitt. Ja. Ja. Lurer på om det finnes Clash of Clans-bilder her. Og vi er i 359 skår! Løp! Du må jo holde øye med splitten. Unnskyld. Du sitter jo bare sånn. Jeg blir stresset. Ah. Nå var det ikke rage her. Rage, det går mer som det. Gå vekk, se vekk. Eller må vi begynne helt på nytt, ja. Dette blir siste runde, for vi er allerede kommet til 11 minutter. Ja. Ja. Jeg er klar nå, hvis noen prøver å spise oss. For å komme opp i skår, så bør dere spise alt det der, så det blir. Sorry, det frister bare. Vi må jo ha litt action, det ser bare litt longis ut når vi kjører rundt med kule. Du gikk jo inn i han. Hvordan gjorde du det der, Seb? Du overlevde det. Hva er det med det? Det er Ez. Like Ez som det er å skilse. Nei, løp, Seb, jeg er inne i søvn, for jeg er så ferdig. Nei, det var visst ikke gjør noe. Flykte. Nå ja, da. Jeg... Se på den nissen. Ja, sinte nissen. Jeg er 82 i skår. Det er ganske bra det. Eller egentlig ikke. Hvem liker dere egentlig å teame, eller å... Nei, liker du egentlig å teame, eller å spille sånn alene? Team er egentlig bra. Det var jo ganske stor. Ja. Skal vi fly triks? Ja. Nei, det der, ja. Sånn, nå kan du. Det er helt til 130 sen. Du kan ikke bli splittet ennå. Du kan ikke bli splittet ennå. Men det var ikke det jeg tenkte, men vi gjør oss inn i en sånn, og så kommer det små forbi, og så går vi ut. Ja. Er du klar? Vi må spille litt og spille polsk. Ja da, vi fikk den! Men dette kan ikke bli så veldig bra runde akkurat. Nei. For... shit. Ok, når det er 1 minutt til, så gi meg bare sykt mye. Jeg ville bare prøve å få. Sorry. Kjør vekk. Så gi meg alt mannen til de som er der ute. Ja. Det er en person, en liten knott. Ja. Vi må finne en. Vi må først huske. Hvis det er sånn med sånn tyrkisk skin, så gir vi ikke. Men der kan vi følge til. Ok, litt sånn. Ja, vi gjør bare rundt oss. Nei, det er jo